Der, starten. Vi er i gang med sjette løp. Åpner da for tre, Bella Noack. Det er nummer fem, Shakira Spør, som er kjappest. 4K et fast har gått i gang. Det er også nummer sju, Gentiliet. Favoriten åpner trøkt. Nummer to, Røsten Overhjel, som er sist i mot første svingen. Til oversist bor i notte, Varsera. Fem Shakira Spør i føringen har selskap av sju, Gentiliet, som er i ferd med overtan. Det er et 4K et fast. Vind for seg har nummer seks, Charmy. Der etter igjen Perfect News, fjerde innvendig nå. Bak den igjen så har vi nummer 10, Kalle Skjeven. Den er også de første fem. Settes til 14-8. Da 4K1 fast på fangsiven for å overta 1500 fra mål. Når det bak seg nummer 7, Gentiliet, som bak seg 5, Shakira Spø, som bak seg 6, Charmy. Bak den igjen Perfect News, som utenfor seg for 11, Bogilad. Vi har spående kommer nå nummer 2, Justin Overell. Justin Overell som plukker rester på den andre svingen, nærmer seg de der fremme, kommer opp utenfor 3005, Shakira Spør, fortsatt 4K et fast i føringen foran nummer 7, Gentiliet. Tusen, de passerer straks etter 16.5. Har funnet igjen teknikkløpet med nummer 4K et fast, Stordian Østre har utenfor seg favoriten to Justin Overell og videre opp. Bak disse nummer 7, Gentiliet, 35, Shakira Spør, nummer 11, Bogeleid befinner seg i hans spor, sliter han bak seg i nummer 12, Wiltis Vander. Bak den igjen, 10 kaller skjeven, og bak den 8, Varsera. Fortsatt lederyggen på nummer 7, Gentiliet. Der etter 5, Shakira Spør på inneren. 1, Perfect News på inneren. Bak den 3, Bella Noark. Ut på siste langsiden med trykk fra 2, Justin Overell til 4, Quint Fast. Bak disse nummer 7, Gentiliet. Der etter 6, Charmy, som innenfor seg 5, Shakira Spør. Forsikre køner 12, Wiltis Vander. Det er også nummer 10, kaller skjeven. 4K1 fast holder fortsatt stand. 2 Justin Overell trykker utvendig 500 meter nå etter 15.5. 4K1 fast, 2 Justin Overell på den siste svingen. Nå lengder nå til 7 Gentiliet etter 5 Shakira Spør. Nummer 10 kaller skjeven forsøker vi av sporene, men det er 4K1 fast som har et grep så langt. 2 Justin Overell fortsatt nærmest. 4K1 fast, først til oppløpet 2 Justin Overell har lengten frem. 10 kaller skjeven kommer vi av sporene. Det er 4 Quint Fast, så kommer 2 Justin Overell og nærmer seg. Bakfra kommer nummer 6 Charmy fort, mer også nummer 12 Wiltis Wander, men det er 2 Justin Overell som har fått et grep om det hele. Det blir vel en 11. rake favoritten i dag, hvis du tar med lunsjen. 2 Justin Overell, videre opp fra damere, vinner foran 6 Charmy, tredje 7 Jetlit.